Hei, jeg heter Katja og jobber med SharePoint på AGS. I dag skal jeg vise dere en ny modul som heter bilgodtgjørelse. Hvis du er en selger eller tekniker eller bruker din private bil i forbindelse med jobb, så trenger du ofte en enkelt kjørebok for å registrere kilometer og bompenger og så videre. På SharePoint har vi laget et skjema som heter bilgodtgjørelse, som gjør det veldig enkelt å registrere kjøring. Når jeg åpner skjema, så ser jeg også at all informasjon om meg ligger her ferdig. Hva jeg heter, min adresse og så videre. Alt av satser og beregninger ligger ferdig i dette skjemaet. Her kan jeg fylle ut dato, kjøring. Parkering, bompenger, formålet med turen, for eksempel kundebesøk. Og der ser jeg at summen beregnes automatisk. Så tar jeg neste rad. Fra Horten til Tønsberg. Ingen parkering, bompenger, kundebesøk. Og der ser jeg at summen regnes ut automatisk. Jeg kan også legge til passasjertillegg. Sånn. Og da ser jeg at under sum reiseregning så står det hele beløpet. Da klikker jeg på lagre. Og dette skjemaet blir lagret under bilgodtgjørelse. Og da har jeg hele tiden oversikten over min kjøring. Og hvis det er sånn at jeg ønsker å legge til nye rader på samme skjema, så åpner jeg bare skjemaet mitt og fortsetter å redigere den. Og det gjør at man kan fylle ut skjemaet etter hvert. Dette sparer masse tid, både for meg som bruker administrasjon, og når administrasjon skal kjøre lønn, så ligger alt ferdig, og alt av beregninger er gjort i dette skjemaet. Hvis du synes dette var interessant, eller ønsker å se på andre moduler for administrasjon, eller har generelle spørsmål om SharePoint, ta gjerne kontakt med AGS.